Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norvin, og i dag skal vi spille Droid på The Hive. For de har lagt inn en helt ny game mode som heter Droid, og jeg har spilt der en gang før på Mindplex, men nå har jeg kommet ut sin egen versjon av det, så jeg er veldig spent på hvordan det her går. Ja, greit, så det er Slagger. Så skal ha tegnet i første runden her. Jeg vet ikke hva vi skal tegne, men vi får se hva vi skal gjøre. Vi skal prøve å gjette ordet, rett og slett, etter hva hun tegner. Så, ja, jeg er egentlig ganske spent på å se hvordan det her går, egentlig. Ser ut som om man har noen problemer, men man har begynt å tegne i dag. Man har begynt å tegne. Og hver begynte å tegne. Det tok lang tid da. Det var lang tid. Helt, ok. Jeg har jo ingen verdens ting å tegne en pole, en plane, jeg vet ikke. Jeg har ingen anelse, jeg vet ikke. Hva er det her for noe? Ja, vi har fått tre år. I-A-N. Men hva er det for noe? Giant, er det ikke? Hva er det da? Piano. Hæ? Piano. Ok. Den er med, da fikk jeg ikke noen poeng i runden der, dessverre. Men, da er det en ny som tegner nå, som heter Sista of Craft, som skal tegne for oss. Så da skal vi se her nå. Sett til oss her nå. Der, perfekt. Så skal vi se hva Sista of Craft kan gjøre. Ok, han tegner noe rundt, med en prikk i midten, som heter sikkert L. Lemon. Lemon. Nei. Hva er det for noe? L? Skal jeg starte på? La. Det er en runding i midten. Laser. Åh, det var laser jo. Det er en runding i midten, men det er litt ansikt der, og så et eller annet der, kanskje, jeg skjønte ikke det. Det skjønte jeg. Men så jeg fikk 8 poeng for å gjette oss til laser, som var det riktige ordet. Så det er jo suverent da, bare greide til oss til når det er våre tur, jeg. Så det som er forskjellen fra Mindplex, oi, det var svart. Så det som er forskjellen fra Mindplex, det er vel egentlig at på Mindplex er det mye mer lettere ord. Det er mye mer lettere ord som du kan tegne, så det er på en måte mye bedre egentlig når det kommer til tegning, for at alle sammen er ikke like dyktige til å tegne. Jeg har selvfølgelig spilt det her før, og han der går jo bare og tuller han der. Jeg har ingen annen hva ordet. Men det er jo mye lettere på Mindplex, for da får du lette ord som du kan tegne. Men på Hive her nå, så får du mye vanskeligere ord som ikke folk klarer å tegne. Så det er det som er utfordringen her. Men hvordan i svarteste klarer han der å gjette frem til ordet? Vest. G. Vest. Hvordan vest du... Hvordan klarer han å gjette? Gravestone, faktisk. Gravestone. Ja. Det klarer jo selvfølgelig jeg å gjette meg frem til. Ja, riktig. Ja da. Det klarer jeg så absolutt ikke. Greit, Seri Rose. Let me see what you're drawing. Ok. Et hjerte, tror jeg. Nei. En fisk? Fish? En mobile device? Mobile, vi prøver. Mobile. Nei. Biker? Hæ? Ikke den dokken nok av hva han holder på å tegne? Forstår ikke jeg. Det er en skru! Nå, akkurat ikke, den så jeg med en gang, Butterfly skal jeg tegne nå. Ja, det klarer jeg jo selvfølgelig. Skal vi se, Butterfly. Jeg tenker jeg klarer å se da, så det var en... Jeg tenker jeg klarer å se det. Ok, rett. Vi tegner her halen, og så tegner vi her, den lille kroppen.
med en lille hode, og så to antenner, for det har han, så, og så skal vi la lime. Oi. Der. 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 Og der. Og der. Og der. Jeg vet at noen som klarer å gjette fram Tore nå, det er veldig bra. Det er, everyone got around, got the word, faktisk. Det var ordet var butterfly. Riktig. Og jeg tenkte det ganske greit da, siden at han klarte å gjette fram til butterfly, butterfly, så... Sweet, sweet, sweet. Vi er tegnemesterne. Tegnemester. Ok, et ark. Ser du som her nå? Vi prøver create. Ok, vi prøver... Head. Head. Gift. Gift. Nei, så klart jeg må... jeg tror jeg må høre den mye lengre før meg. Nei! Og vinner jeg med Busterman 1000. Klart dessverre ikke. Så jeg må si gratulerer så ekstremt til deg, Busterman. Du var flink til et ordet. Jeg var litt dum ikke klart å se deg så fort. Så det var trist å sa at jeg ikke klarte å se deg så ekstremt fort. Det er vel det at jeg har stått opp nettopp nå, og så, eller nettopp har stått opp. Og så... nå så har jeg ikke klart å få meg helt... Jeg har ikke klart helt å koble meg opp. Så jeg har ikke spist frokost heller, vet du, så jeg skal gå og gjøre det nå. Så... Det er tidlig mandagsmorgen. Så det får legge en tommel opp. Det har vært dritkult. Du får kommentere, du får abonner, og så ses vi i morgen med en helt ny video. Det er faktisk Svangems tirsdag. Ha det bra.